barn er det flott. Da vi her på Driving Home for Trekkspill, dag nummer 1. Didrik har nettopp kommet og hentet bilen. Vi nå på vei først til Didrik for å hente bagasjen hans. Og vi har nettopp fått vite at Melissa trodde vi skulle dra i morgen. Så hun har nå fått en relativt knapp tidsfrist på å pakke all bagasjen sin. Så får vi se hvordan det går. Første Moholting som kommer Herman. Har du noe å si? Er du klar for driving home for trekspill? Ja, nå det. Hvertfall med det klistermerket. Da må vi være redo. Ja. Neste mann som ankommer ingen ringere enn selveste podcast-sjefen, Maximilianus Rønnseth. Ja, fy faen, så fantastisk. Han også har nå reagert på Delta P-bussens offisielle branding. Har du noen ord, visdomsord? Jeg glemmer meg veldig. Ja, det bra. Neste mann som ankommer Mathias. Hei, Mathias. Du har pakket effektivt, ser jeg. Håper det. Ja, det var ikke ironisk. Jeg mente det seriøst. Har du noen forventninger for turen? Nei, jeg bare håper at pollen av margin ikke blir så jævlig. Ja. Støtte den. Sanne ord aldri blitt sagt. Her har du pakket effektivt. Halla. Vett kommer her, har med hele livet sitt i to plastposer. Han klar for sommerferie, og driving home for trekkspill. Jeg veldig glad. Har du noe å si til ditt forsvar? Jeg skal gå to turer. Det bra. Her har vi posen til Vettle. Vi ser hva han prioriterer å ta med seg. Det går stort sett i alkohol av høye prosenter og øl. Ok, nå har jeg fått kjeft for at jeg filmer vertikalt, så fra nå av så kommer jeg til å se sånn ut. Ja. Da boysa klare! Dette blir stemning! Hey! Hey, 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 hey. Jeg slutter ikke å filme før en har truffet. Ja, ok, det. Ok, nå vi på Flåklypa i Alvdal. Halla gutta, hva syns dere? Helmark, skuffende at ikke dørene var åpne. Ja, det trist. Men vi skal nå kose oss med time-out. Ok, Kara. Hva syns dere? Godt? Ja. Vestla har ikke fått maten enda. Jeg har fått maten min her. Nam nam. Båtherrene vårt paradis. Snygge tjejer. Nå har vi vært på Thai Smile Café Takeaway. Og jeg vil gjerne høre hva de forskjellige boysa syns. Jeg synes det var godt, ja, men du enig klarte å søle alle halvparten av flysene mine på bakken. Hvorfor klarte du det? Fordi jeg ikke svarte på spørsmålet hennes. Og hvorfor svarte du ikke på spørsmålet? Fordi jeg glemte hva jeg hadde bestilt. Riktig. Du fikk ny da. Mattis.
Ja, jeg vil si maten knulla i munnen, ass. Ja, ikke sant? Det var veldig godt, synes jeg da. Ja. Jeg kjenner det fortsatt i maven, ass. Det var glovarmt av lava. Ja, det var godt. Masse gratis mat og greier. Var det gratis mat? Betalte ikke du for mat du ikke fikk? Ja, nice. Og alle bestilte mer mat enn de klarte å spise, så vidt jeg kan... Jeg spiste opp. Oi, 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 store gutter. Store gutter. Bare jeg da, som ikke klarte å spise opp. Delta P har nå nettopp ankommet Hjeltenbru camping. Hallo, welcome to my crib. Dette er UCO. Hallo, hallo. Her har vi fin sofa, sovesofa, og så har vi her, alle har hver sin seng da, så man skal sove i hver sin seng, det er det som man tenker det er vanlig, og så skal Vetle og Maximilian, de skal dele denne senga, det er en enkelt seng med sånn en alen ekstra på siden, det blir fint. Eget bad, den doen der skal tettes, for å si det sånn. Og eget kjøkken, så her koser vi oss. Her koser vi oss, gutta. Altså, bra, første kveld på Hjeltenbru camping. Første og siste kveld. Vi skal nå ut og gå tur. Vi har sett på sport av flere typer, av typen fri idrett. Ja, fri sport. Og nå skal vi også ut og trimme oss. Ok, nå er det midt på natta, altså klokka 11:45. Gutta boys, det er egentlig stilletid på campingen, men gutta boys her skal ut i ødemarka og spille inn en remake av den klassiske filmen Skogtur. Hjeltenbru camping, natt 1 av 1. Vi skal til å legge oss. Klokka 1. Ja, jeg og Didrik skal sove. Jeg skal sove her. Didrik skal sove der. Oi. Der ja. Skal Didrik sove? Jeg skal ha eksamen i morgen. Tidlig. Idiot. Ja, så det blir spennende. Her har vi Herman, skrudde nettopp av lyset. Han skal sove i sovesofaen. Her. Og som vi kan se, så er det et gjennomgående tema blant alle sovestedene. Og det er dette grelle blå. Her foregår det samtaler om diverse temaer. Om sex. Her er det altså et gjennomgående blått sengetøy. Som er... Ja. Men så skal jeg også vise disse to kjekkeste. Og de har valgt å legge seg i fotenden av hverandre. Ja, vi skal lukte på de føtter og... Det er deilig. Vi har begge to fotfetisj. For dette er altså en enkel seng som de har lagt på en liten slisse av en ekstra madrass på. Så her sover det altså to karer. Voksne karer. Ja. Men altså, jeg leste på nett, ja, det sto egentlig at sovesoppen er den som er på topp. Ja, stemmer. Åja! Men den har Herman fått for seg selv. Ja. Det sover veldig som tomannsengen her, da. Ja, så... Du, det er fortsatt tilbudet her oppe før, liksom. Det ligger så godt. Men det kan jo... Seks der i natten. Det liker litt sånn god varme og sånn. Men da er det jo mest litt urettferdig at det er så jævla mye plass her, hvis det egentlig skal være dobbelt inne i sofaen. Da, hvorfor er det så jævla mye plass her? Du har drømt radio-konsert, altså. Det er ene quality, så det griner. Nå har vi god sånn her pubertal ungdomssnakk. Ja, vi har det. Vi har sånn 16 år gammel snakk. Ja, men jeg er 16. Ja, sånn, du er jo du er bare barnet. Jeg er faktisk bare 19, så jeg er bare barnet. Det er god natt fra oss her på Hjeltenbru camping. God natt fra Delta P. God natt fra Delta P, dag 1, gjennomført av Driving Home for Trekspill. Fy faen. Sov godt. Sov godt, sov godt. Sov godt, sov godt. Sov godt. Hallo alle sammen, god morgen. Det er veldig, veldig tidlig på morgen for resten av gjengen i Delta B. Klokka er nemlig 7:30. Ingen som har stått opp så tidlig før. Jeg har stått opp så utrolig tidlig fordi jeg skal ha eksamen. Så ille som man skulle tro. Ja.
Johanne stått opp. Ja. Sitter i sofaen. Ser på reklame. Jeg sitter og venter på at eksamen min starter om 10 minutter. Og Didrik. Hei, hei. Hva gjør du? Jeg har nok spist frokost. Ja, hva spiste du til frokost? Jeg spiste kanel. Ikke kanel, men pizza på den som du har bakket. Mm. Veldig god. Var det god? Ja, da. Nei. Overrasker ikke. Skal vi se, vi kan se på turtelduene som ligger i senga. De sover søtt, alle andre har stått opp. Sånn er det. Så da er vi klare for dag nummer to med roadtrip. Og her, som vi ser, sitter Konrad og gjør eksamen sin. Så hva slags eksamen er dette? Dette er en filosofieksamen. Så jeg er nå ferdig med logikk-treningen. Jeg har skrevet masse greier. Og så skal jeg skrive litt om Karl Popper og Thomas Kuhn. Så det er egentlig bare X-Fil 2 det her. Du gleder deg veldig til å skrive i bilen, antar jeg? Ja, absolutt. Så jeg håper å få masse god innspill fra alle andre. Nei, det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke på ingen måte. Jeg skal få noen innspill fra noen som helst. Nei, nei. Dette er mitt eget selvstendige arbeid. Ja, hvordan har folk sovet? Åh, det var bra. På Hjeltenbru camping. Det var kjempebra. Jeg sover siden der nok. Ja, det er sant det. Faen, så kan vi se de vakre trekkene vi hadde. Ser ut som noe rett ut av et fengsel. Ikke den gang. Ok. Da var vi ved Sølvelgen, som man kanskje kan se. Den er enorm. Så her sitter Konrad og skriver på eksamen sin. Dette er ganske imponerende bullrøkt, om du får til det der. Men det som er av kanskje mest interesse er jo all vår teoretisering har jo ja, vi har fått bekreftet hypotesen. Sølvelgen har faktisk kokk og baller. Så da er vi på Espa Bolleland, hvor de selger Norges beste boller, visstnok. Og så står vi i merch-seksjonen. Her er det masse fresh Espa-merch av høyeste kvalitet. Hva er det? Skal du ha deg en bolle, Konrad? Skal du ta deg en bolle? Jeg tror ikke du har veganske boller her. Nei, faen. Det er dårlig tid. Ja. Hva med deg da, Vettlismann? Nei, jeg skal egentlig ha pils, ja. Ja, jeg også. Men jeg ser ikke noe pils her. Jeg ser Monster Energy. Ja, der er det Monster Energy. Ja, vi kommer tilbake når vi har funnet en pils. Vi kommer alt ut til nå. Da har vi kommet tilbake i bilen fra Espa Bolleland, og Mathias har kjøpt seg en ganske feit bolle. Ta og zoom inn på den. Ser veldig god ut. Hvordan rater du bollen? Er det Norges beste bolle? Nei, det er mer en sånn 8-10. 8-10, ja. Det er ikke dårlig det. Ja, det er godt det. Det er en sterk bolle, men verdens beste er det jo ikke akkurat. Nei. Det er en sterk bolle. Det ble dessverre ikke noe Espa merch, da. Det får bli neste gang. Ja, det fanns heller ikke noe pil, så det var skuffende. Ja, vi kjører opp igjen. Nå har jeg nettopp gjort ferdig eksamen, så jeg begynner å filme litt igjen. Hvordan er stemningen, Didrik? Nei, det er bra, den. Gutta boys, bak i setene, hvordan går det? Den blir sleten, da. Sleten. Maximilian har sølt pizzasnur. Typisk. Vi har nå ankommet Mysen. Hei! Hey. Maximilian sa han hadde masse å komme med, for å høre. Hva var det du skulle si? Nei, altså nå har vi jo en kommet fram til Herman sitt herskapshus. Og så er jo Konke 99 ferdig med sin bachelor, holdt jeg på å si. Det er han. Ferdig med eksamen. Ja. Du har noe å si du også? Her er det? Ja. Nå er det spent. Vi skal drite på kjøringen. Mathias, hvordan er det å være i hjemlandet sitt? Ja, i Østfold. Det er trives godt med det, altså. Ja. Oslo is my country. Ja, Oslo is my country. Oslo i hjertet, ass. Vi er veldig å kjøre med alle sammen. Ja, kom.
Klatt under, ja. Nei, pass på kontra. Boys, nå er vi på Fortet på Mysen. Hva heter Fortet? Høytorp. Hæ? Hva kalte du det? Høytorp Fort. Vi har vært og sett på noen grove kanoner bort på her. Og her har vi et digert vanntårn og noen grove karer, absolutt. Nå skal vi etter en annen, jeg vet ikke. Yo. Nå er vi i Casa Rønnseth. Rettere sagt, vi er utendørs på terrassen med strålevarmere som MDG har lyst til å forby. Oi, shit. Det er null joke. Det er jo ikke rart at vi har det i huset vårt. Ja. Og her er vi. Vi ser en hekk, men bak hekken er togbanen. Ja, vi bor rett ved toget. Det er veldig fresh, eller var fresh på videregående i hvert fall. Og vi skal på Tusenfryd i morgen. Det blir kos. Ja. Opp tidlig. Opp veldig tidlig. I Moss. Moss, ja. Mm-hmm. Så rett til Tusenfryd. Ja, og der skal vi være hele dagen. Hele dagen. Jeg vet ikke når det stenger, men håper ikke. Fem, tror jeg. Ok, ja, og så skal jeg kjøre Didrik til Horten, og så skal jeg kjøre fra Horten og hjem til Nes. Det blir jævlig sent, men det får gå. Ja. Nei, men da ses vi i morgen. Ok, nå er boysa ute på tur i Kolbotn sentrum. Bak oss har vi Kolben, også kjent som homohuset. Det er ok. Det er ok. Viktig sak i USA. Veldig fint. Jeg har ikke bodd her, men jeg har bodd på Kolbotn før, så dette er... Her er det homobenker også. Det er homobenk. Ja. Bro. Det er base, da. Men det er ok. Ok. Det er... Her har ikke jeg vært siden jeg var 12 år. Bros. Oi. Hvor er vi nå? Nå er jeg på Kolbotn. Jeg er på Kolbotn. I kjelleren på det huset der bodde jeg da jeg var... Hvor gammel var jeg? Til du var 5 år. Til jeg var 5 år bodde jeg her. Konke. Det er whack. Ok, boys. Nå er vi ute på tur. Vi er... Halla. Vi er på vei til Tusenfryd. Vi har hentet Didrik i Moss. Didrik kjører nå bil. Hei. Svettlismann. Halla. Hva vil du si til bloggen? Nå skal vi på Tusenfryd. Og vi skal ta speedspider. Og kaste opp hele mannen. Kaste opp alt sammen på konki. Det er så quirky å kaste opp, så vi skal kaste. Ja, vi skal alle sammen være hopeless romantics. Ja. Så vi skal prosjektil kaste opp på hverandre. Og bare for at det viser dere, vi er nå midt i Oslo sentrum. Og skal vi se. Allikevel, til tross for å være midt i Oslo sentrum, så har vi store åkersletter og bondegårder. Verden er liten, ass. Ok, nå er vi på Tusenfryd. Vi står i kø for å hente sesongkortene våre. De andre gutta er nedpå der. Og... ja. Hva tror du, hvordan tror du det kommer til å gå i dag, Didrik? Det kjenner så bra med den, for det er ikke i køen, men det skal jo ikke tåle. Vi tåler kø. Nå har vi køen til tømmerena, og gumler fotis. Og homs. Og homs. Vi er nettopp ferdig å spise homsen da, men... Ja, veldig godt med homs. Ja, og Maximilian. Ja? Faen, jeg får ikke fokusert på trynet ditt. Gleder du deg til tømmerena? Jeg gleder meg sykt, altså. Det er lenge siden jeg har tatt den. Ja. Skal du fake et panikkanfall? Ja, jeg skal fake et panikkanfall, så kommer det masse mæver å hjelpe meg i loggen. Så... Didriks forventninger til tømmerenna? Det blir topp, se. Det blir hva for noe? Men jeg topp, ja. har en klage til Tusenfryd, det er alt for lite homo her. Ja, vi har ikke sett et eneste Pride-flagg. Ja, hva faen? Vi har ikke sett noen indikasjon på at de støtter homo. Ja, ja. Det er kanskje ikke så viktig sak på Tusenfryd, jeg vet ikke. Det er bare viktig USA. Det er viktig USA, det er det. Ja. Jeg er også gira på tømmerenna. Skal vi kanskje kjøpe bilder for 100 kroner etterpå? Ja, for 250 kroner, det blir bra. Ja, det blir nice. Nå er vi på vei opp tømmerenna! Her er Maximilian! Heio! Hallo! Og meg og Didrik! Snart kommer vi på toppen! Jeg ble bottom her, da.
Oi, smil til kamera! Ok, boys, vi tok tømmerrenna. Ja. Hvordan gikk det? Det ble ikke så mye mæver, ass. Det ble litt mæver på toppen, da. Ja, det er sant. Bro, dere vet at vi skal publisere der, ikke sant? Også boys er i kø igjen. Mye kø her, ass. Hvor skal vi igjen? Spin Spider. Didreren, hvor skal vi? Vi skal på Spin Spider. Spin Spider. Hva skal vi gjøre på Spin Spider? Spinne. Vi skal spinne, og så skal vi spy. Vi skal spy. For det er quirky oppkast. Det er veldig quirky å spy på Spin Spider. Vi er alle sammen hopeless romantics. Ja. Nå har gutta nettopp tatt Spin Spider. Maximilian. Det var gøy. Vetle har klart å ødelegge skoene. Det var gøy, helt til å ødele skoene min. Ja, det er typisk. Didrik, spøy du? Nei. Det var ingen som spøy. Det var ikke så quirky som jeg hadde håpet på. Vi feilet der, vi får prøve igjen etterpå. Nå har jeg kommet til å tatt landet til Vettelismann. Så nå skal jeg trakassere rasen hans i 500 år i fremtiden. Nice! Her har vi Vettle. Se på oss, Vettle. Og her borte har vi Vettle 2 Electric Boogaloo. Vettle 2. Ærlig bro, så er det fresh å sitte her da. Ja, det var veldig skummelt. Det var veldig skummelt. Jeg vet ikke om jeg egentlig tør å ta noen flere rides nå, ass. Ja, Didrik. Hva synes du om riden? Det var helt greit. Fikk du ryggskade? Jo da. Vi sitter på en sånn jævla greie som stikker oss i ryggen. Veldig dære med den. Jeg vet hva faen er det, skal. Ja, det er noen greier. Chille greier, hvertfall. Chille greier. Fresht. Nå blir vi snart kjørt inn her, tenker jeg. Ha det, bloggen! Ok, boys. Nå er det mat. Boys er her allerede spist, disse to karra. Jeg og Maxi Taxi har nettopp fått vår veganske pizza. Hva synes du om det? Den ser meget god ut. Vi måtte bestille uten ost. Og det... Det likte ikke... Det likte ikke servitøren. Ja. Det tror jeg var det ekle hun hadde hørt. Det er helt utenkelig for henne. Så det, nå skal vi kose oss. Ok, bros, nå sitter vi her. Boysa står der. Det har vært tekniske problemer på Speedmonster, og den må vi ta en gang før vi drar hjem. Så ja, vi sitter og chiller. Snakker litt skit. Det er det det går i. Leve av livet. Nå er boysa på vei ned. Vettelismann. Didreren. Maximilianus. Vi er nå på den beste karusellen, som kjent. Hele Tusenfryd. Rulletrappa på vei ned. Og Driving Home for Trekspill går mot slutten. Dessverre. Ja. Og 6 starta, med 4 igjen. Ja. Ja, herregud. Tenk på det. Det er kun vi som har overlevd. Ja. Jeg og Didrik har fortsatt et lite stykke igjen. Ikke veldig langt ned til Didrik da. Det var bare litt over en time. Halvannen. Ja. Halvannen time ned til Didrik, og så skal jeg kjøre i 3 timer hjem derfra. Deilig. Det blir godt. Ja, vi misunner deg veldig, altså. Ja, det håper jeg du gjør. Jeg skal ta tog hjem i 2 timer, så jeg er nesten samme. Bro, du skal ta toget, det er chill. Jeg skal kjøre en jævla... Jeg må ta tog og buss. Ja, men jeg skal kjøre en jævla... Faktisk verste tur igjen, da. Faen, jeg er grunn. Sitte 5 minutter i bilen på Vestberg. Ja, basically. Ja. Det var det. Ja, det var det. Takk for oss. Gutta boys, dere er de to neste til å forlate Delta P-bussen. Ja, fy faen. Det ble tragisk. Dere ble stemt ut av meg og Didrik. Ja, ja. Podcast-kupp. Ja. Så nå er det bare meg og D-boy. Ja. Igjen. Nok. Ja. Nei, det blir trist, ass. Skal sånn det er. Ja. Dette er godkjæra. Det er godkjæra, ja. Ja. Viktig er å reklamere litt forfatteren. Bjørnerud Fjellgård. Men det viktigste finner vi her. Delta P Driving Home for Trekspill. Nice. In the hood. Ok. Det er nice, gutta. Farvel, boys. Ja, vi må faktisk dra nå, for min gamle bestefar er å ta oss. Gå da, jeg filmer at det går. Ja. Bro, bagasjen din, Vettle. Adieu. Nå har vi ankommet Horten, sist
siste stopp, offisielt stopp på Driving Home for Trekspill, før vi skal, jeg skal vende snuten hjem til meg selv. Her Didrik. Her bor Didrik. Her skal jeg etterlate Didrik, etter jeg har fylt vannflasken min. Hva har du å si? Hvordan har turen vært, Didrik? Det var en veldig bra tur, synes jeg. Litt mye stopp og sånt, men det borsler jeg. Didrik har hatt det veldig travelt, har ikke hatt lyst til å stoppe. Det... Man kan lure på hvorfor, men ja. Det har i hvert fall vært en veldig koselig tur, det synes jeg også. Ja. Da sier vi i hvert fall takk for oss for denne gang. Nå kanskje jeg tar en liten prat når jeg kommer hjem til meg også. Men ja, ellers så er det takk for oss. Da vi ved veis ende, og Delta P-bussen kommet hjem igjen. Og med det så får vi nesten takke for en fin tur. Og ønske god veien der, semester, ny semester, påske, sommer, når du ser det her. Så håper jeg du har det bra. Ha det bra. Oh no, baby, your love's killing me. I know I'm gonna get